Først, tusen takk for at vi la til å komme hit og prate i dag. Jeg skal snakke om et industriprosjekt som vi ledet fra 2013 til 2015, som gikk ut på å utvikle en veiledning for hvordan man på en god måte skal både velge, integrere og styre lekkasjedeteksjonssystemer. Og da har jeg tenkt å prate om det her. Jeg skal snakke litt om bakgrunnen for dette prosjektet. Hva som var hensikten med det, hvordan vi jobbet, og resultatene av prosjektet. Og så skal jeg også komme inn på det at vi utviklet en industriveiledning, en standard i etterkant, i DNVGL, og hva den inneholder. Nå skal jeg snakke litt om begrensninger og muligheter som ligger i teknologiene litt generelt. For det kommer andre etter meg som skal snakke spesielt om mange av teknologiene. Og litt om det med integritet i design og operasjon. Så en liten oppsummering til slutt. Men før jeg begynner med det, skal jeg bare si to ord om DNVGL. Vi bruker hvert år ca. 5% av omsetningen og investerer i forskning og utvikling. Og vi har ca. 5 lokasjoner rundt i verden hvor vi har egne sentre for forskning og innovasjon. Og disse midlene brukes da både til å kjøre interne prosjekter, slik at vi skal være på høyden i forhold til ny teknologi, slik at vi kan bidra på våre kunders prosjekter. Men vi kjører også mange felles industriprosjekter, ca. 100 per år. Og basert på de igjen, så har vi da ca. 170 industristandarder som er tilgjengelige for dere, olje- og gassindustrien, men også for andre industrier. Så det er litt av bakgrunnen for hvorfor vi holder på med denne typen prosjekter som jeg skal snakke om i dag. Hvorfor startet vi opp dette felles bransjeprosjektet? Det var som det var snakk om litt her tidligere. Vi hadde laget en standard sammen med Norsk olje og gass og flere operatører i rundt 2009-2010. Så var det mye fokus fra Miljødirektoratet, og det ble gjort mange funn hos flere operatører. Og det medførte jo en del arbeid for oss i konsulentbransjen. Så vi hadde mye dialog med både operatører og med leverandører av teknologiene. Og det var litt frustrasjoner på begge sider. Og noen av disse frustrasjonene gikk jo på det at systemene som var implementert hadde mye falske alarmer. Det var mye utfordringer knyttet til det. Samtidig så var leverandørene på sin side, synes ikke de fikk kontakt med operatørene, sånn at de fikk på en måte videreformidlet den kompetansen de hadde om teknologiene og hjulpet operatørene å implementere dem på en god måte. Dette er ikke standard hyllevare som man kan kjøpe, og så er det plug and play, dessverre. Ofte så er det behov for litt mer justeringer og tilpasninger. Så jeg synes Arnljot Skogvang, som etter hvert var leder i styringskomiteen i det bransjeprosjektet som vi kjørte, han oppsummerer det på en fin måte. Det var behov for å ha mer pålitelige systemer, og som dekket hele feltet, alle de scenariene, utslippsscenariene, som var relevante. Og både subsea-teknologier og overflateteknologier var det et behov for. Det var et behov for en felles tilnærming og da samarbeid på tvers av bransjen for å få til gode systemer og forbedre systemene. Det var også et behov for å forstå hvordan vi kunne sette rimelige og fornuftige krav og spesifikasjoner til teknologiene. Og viktig å få jobbe med hvordan de skulle integreres, så de skulle bli til praktiske systemer for brukerne. Så da etablerte vi etter hvert et industriprosjekt i 2013.
Og formålet her var egentlig å samle den tekniske ekspertisen og den operasjonelle kompetansen og erfaringen for å hjelpe operatørene til både å velge og planlegge, designe, implementere pålitelige offshore lekkasjedeteksjonssystemer. DNV GL hadde i tillegg en egen ambisjon om å lage en ny industristandard for hvordan dette kunne gjøres på en enhetlig måte, og at vi skulle adressere på en måte alle faser i et utviklingsprosjekt og definere hva som var viktig å gjøre i, til hvilken tid. Det var stor oppslutning fra industrien om dette prosjektet. Vi var til sammen 19 deltagere, og vi hadde også observatører med oss fra myndighetene og fra Norsk olje og gass. Så vi hadde fem operatører med. Vi hadde FMC som en integrator, en EPC-kontraktør, og så hadde vi 13 leverandører av ulike teknologier. Poenget her var jo å jobbe sammen mellom de ulike partene for å etablere hvordan dette her best mulig skulle gjøres. Vi hadde da jobbet cirka i en 2-års periode, relativt hyppige møter, men også med workshopper, sånn at vi fikk tid sammen til å diskutere og komme fram til de gode løsningene. Og det viktige inputen i prosjektet var selvfølgelig den tekniske inputen som vi fikk både fra både fra leverandørene, fra operatørene og integratoren, men også den erfaringsdelingen som foregikk i prosjektet. Selve JIP-en, altså selve industriprosjektet, resulterte i 7 ulike rapporter, 6 bakgrunnsrapporter og en hovedoppsummeringsrapport. Så vi så både på regelverk og krav i ulike land. Vi har kommet tilbake til hvilke land det var. Vi så på teknologier, tilgjengelige teknologier, og definerte disse. Vi så på hvordan systemet best kunne designes, integreres og testes. Vi så på seleksjonsprosessen og BAT-vurderinger rundt denne prosessen. Vi så på hvordan systemet best kunne opereres. Og vi hentet inn informasjon på tidligere lekkasjer og erfaringer med systemene. Disse rapportene har vi på en måte kondensert ned i den veiledningen som vi publiserte i april i fjor. Og den beskriver da de ulike elementene som er viktige i de ulike fasene av et utviklingsprosjekt. Og det starter jo opp med å sette de funksjonelle kravene til systemet. Og der er det viktig å ta hensyn til selvfølgelig regelverket, der man er. Den er risikobasert. Altså, hvilke utslippsscenarioer er det man skal kunne detektere? Og hvor er det de skjer? Miljøtilstanden i det området man opererer i er viktig. Vi kommer tilbake til det at det er en del begrensninger for en del av teknologiene, som også er knyttet til værforhold, blant annet. Og basert på dette etablerer man altså funksjonelle krav. Deretter settes det designkrav. Dokumentet går også inn på hvordan man kan jobbe med designkravene.
Og så det videre inn I valg av teknologier. Og da kommer jeg også tilbake til, utviklet vi en best available techniques, altså en beste tilgjengelig teknikkers liksom, prosess for å velge både enkeltteknikker og totale systemer. Vi kan jeg klikke frem det, har jeg glemt her. Dette de landene som vi gjorde en sammenstilling av regelverkskrav fra. Og områdene, Australia, Brasil, EU, Norge, UK og statene. Og også når vi så på teknologier, så vi både da på overflate teknologier og undervannsteknologier. Når man har valgt sine teknologier, sitt system, så går man inn I en detaljert designfase med spesifikke krav av eller spesifikasjon av systemet. Og her det også da allerede viktig å legge opp til testing av systemene og opplæring I systemene. Og det avsluttes med før man kommer I operasjon med at systemene må funksjonstestes. Operasjon kommer jeg litt mer tilbake til senere. Nå tenkte jeg bare ganske raskt skulle hoppe til BAT-prosessen. For det var en viktig del av den jobben som ble gjort, og også en del en arbeidspakke som fikk mye positive tilbakemeldinger fra deltakerne I prosjektet. BAT, det å velge de beste tilgjengelige teknikkene, det jo et regelverkskrav I Norge. Og hvordan kan vi gjøre det på en god måte? I prosjektet så ble det også utviklet et type verktøy, som et dokumentasjonsverktøy, men som også hjelper til I den første screeningprosessen. Og hvor man da på en måte kan definere rammene I forhold til vær- og vindforhold, og også de funksjonskravene man har satt, og få opp et forslag til teknikker som kan passe. Så det første man gjør å da gjøre en screening av aktuelle teknikker som passer for det spesifikke prosjektet. Når man har gjort det, og både dokumentert og hvorfor man har gjort de valgene man har gjort, så kan man gå videre til et steg 2 I prosessen, hvor man ser på systemet som sådan. Hvordan kan man sette sammen et system som dekker de ulike utfordringene I prosjektet på en god nok måte, og de ulike scenariene man ønsker eller har et behov for å ta hensyn til I et risikoperspektiv. Og så at man får en god nok dekning for de utslippene fra hele feltet. Når du gjør en BAT-prosess, så jo også teknisk tilgjengelighet og finansiell tilgjengelighet en del av vurderingen. Slik at da sikrer man også at man kommer opp med løsninger som både har en god miljømessig ytelse, men samtidig både da teknisk og kostnadsmessig tilgjengelig for prosjektet. Vi så på relativt mange teknologier I prosjektet. Dette en liste over alle sammen. Og jeg kommer ikke til å gå inn på det her. Det en oversikt som ligger I den recommended practicen, veiledningsdokumentet, over en del parametre. I tillegg vil jeg bare nevne at totalt sett så man på disse ulike parametrene for hver teknikk. Så man beskrev metoden, man så på de
de tekniske beskrivelsene og kravene, inkludert fordeler og ulemper ved teknikkene, designkrav og anbefalinger, kostnader knyttet til, også til operasjon, og krav ved installasjon og oppstart, samt vedlikeholdskrav til de enkelte teknikkene. Men det jeg skal bruke litt mer tid på er å si litt om begrensningene og da også mulighetene som teknikkene totalt sett har. Og da skal jeg bruke noen eksempler. Dette med arealdekning er viktig. Det aller beste er å ha en teknikk som dekker alt. Både subsea og topside og så videre, men det er dessverre ikke sånn at det er mulig. Så enkelte teknikker er punktdetektorer, og de har gjerne høy sensitivitet, så de kan oppdage mindre lekkasjer. Dette er typisk da subsea-teknikker. Mens andre vil kunne dekke et helt felt, sånn som satellitt, men har da andre begrensninger igjen. Og det kan være sånn som vær eller lys. Og hvis vi igjen tar eksempelet fra satellitt, så er det sånn at radar og satellitt har behov for litt vind for å kunne fungere, for at du skal se den dempingen av kapillærbølger som radaren ser. Og da må det være vind cirka mellom 2 meter per sekund og 15 meter per sekund. Og utenfor dette vindvinduet så vil ikke for eksempel radar og satellitt fungere som detektionssystem. Nå er det veldig mye av tiden at vi er innenfor det vinduet, så det er sagt. Kanskje 90% av tiden i mange tilfeller. Men det er også enkelte måneder i året, for eksempel januar, hvor det er mer problematisk. Dette med størrelse, altså lekkasjestørrelse, hvor små lekkasjer kan man oppdage? Og det har vært, man har vært litt inne på det her, men når det gjelder interne lekkasjedeteksjonsteknikker, sånn som massebalanse og prosessovervåkning, så detekterer jo de større lekkasjer. Det er ikke mulighet til å detektere mindre lekkasjer med en sånn type teknologi og system. Typisk må du opp i kanskje 100 kubikkmeter per time for å kunne detektere det med et massebalansesystem eller et prosessovervåkingssystem. Det kommer sikkert noen andre tilbake til her senere. Mens andre da kan detektere veldig små lekkasjer igjen. Men da er vi igjen avhengig av å kanskje ha en teknikk som er plassert nærmere kilden. Det er også krav til at man skal detektere hvor sølet eller hvor lekkasjen forekommer. Og der er det noen teknikker som har den muligheten, mens andre teknikker ikke har den muligheten. Igjen eksempelet, for eksempel radar eller overflateteknikker vil jo ikke kunne detektere hvor lekkasjen kommer fra hvis den er subsea. Det er en del også utfordringer knyttet til i hvert fall dette med tekniske krav til de ulike teknikkene, spesielt hvis man skal installere dem i etterkant på et allerede eksisterende felt. Så er det spesielt krav til kraft, altså elektrisitet til å drive teknikkene, som kan være en stor utfordring. Det har vært nevnt her at tilliten til enkelte av systemer basert på historikk også ikke alltid er god. Det er også en begrensning da, som følger teknikkene, og som det er viktig å gjøre noe med. Et annet utfordring er med undervannsteknikker spesielt at vedlikeholdet kan være utfordrende og veldig kostnadsdrivende.
på den andre siden da, så har vi mye, det det mange muligheter. Det mange ulike teknikker. Og det å kombinere disse teknikkene med de ulike på måte, fordelene de har, for de har jo også fordeler, så kan man sette sammen et veldig godt system totalt sett. Andre muligheter hvor vi så gjennom prosjektet at det mulighet for forbedringer, dette med god opplæring av operatørene, at de har god forståelse for den enkelte teknikk og de begrensningene og de feilmodusene som eventuelt kan oppstå. Slik at de bedre kan også tolke signalene fra systemet. En annen ting som var diskutert er at det viktig å få til formelle tilbakemeldinger til leverandørene under bruk og ved bruk av systemene fra operatør. Nettopp fordi at man skal kunne forbedre systemene og videreutvikle dem, slik at de blir mer pålitelige for operatør. Og der, jeg skal bare se på notatene mine litt her. Ja. Og det som også kom fram via prosjektet er at det et ønske om å fokusere forskningen også på det å øke ytelsen til de systemene vi allerede har i dag. Så ikke bare det å komme opp med nye systemer, men faktisk jobbe med de systemene vi har i dag, og kvalifisere de på en god måte til bruk. At det en viktig del av det som bør gjøres. Og her har det jo skjedd mye, det har jeg skjønt, så det blir veldig spennende å høre videre i dag. Selv på tiden her. Skal jeg avslutte litt raskt. Når man har designet et system, så har man ikke nødvendigvis et godt, eller kanskje detektionssystem. Det kan være veldig godt designet, men det må også, opereres på en god måte for at det totalt sett skal fungere som et godt system. Det går på den tekniske tilstanden til systemet. Den må opprettholdes via godt vedlikehold, testing og inspeksjon. For ellers har man ikke et system som fungerer. Tilsvarende det på det operasjonelle plan, så må man ha prosedyrer på plass, sånn at man vet, eller sånn at man har god opplæring, og sånn at man vet hva man skal gjøre hvis man får en alarm. Hvordan skal den håndteres? Hvordan skal den rapporteres? Hvordan skal det kommuniseres? Dette viktig. Og da har tiden min ute, tror jeg. Så jeg kan jeg ta en kjapp oppsummering. Det viktig å planlegge og designe systemet på en god måte. En risikobasert tilnærming anbefales. Og bruk av best tilgjengelige teknologivurderinger for å velge systemet. Det viktig å huske at alle systemene har begrensninger. Men det at man lager et system som tar hensyn til dette, så både øker man sensitiviteten til det totale systemet og hva man kan detektere. Og det gjør også at man kan validere dersom man får en alarm. I tillegg da, til selve designet av systemet, så det like viktig da, med å opprettholde den tekniske tilstanden og ha gode operasjonelle prosedyrer. Med det sier jeg tusen takk for meg. Tusen takk. Da har vi en